Jeffy, som jeg har lyst til at stille nogle spørgsmål om tro. Yes. Jeffy, tror du på, at der findes en Gud? Det gjør jeg faktisk, selvom jeg ikke har oplevd det eller sett noe, men jeg tror på det, for jeg har blitt sagt det av min mor, at man skal tro på Gud på en måte, og jeg har alltid gjort det. Ja, så bra. Ja. Hvem er Jesus? Tror du på Jesus? Ja, det er like mye som jeg tror på Gud også. Riktig, ja. Riktig. Tror du at Jesus han døde på korset, og han stod opp igjen 3 dager senere? Ja, jeg tror på det, fordi jeg har lest Bibelen litt selv, og jeg tror på det Bibelen sier på en måte, og det min mor har sagt, så ja. Riktig. Hva tror du det skjer den dag du dør? Jeg tror det finnes liv etter døden, tror jeg. Ja. Og, ja. Tror du på at det der står i Bibelen, at det er en himmel, men også et helvede? Ja, jeg tror på at det er himmel, men helvete, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hvordan man skal forklare det, men ja, på en måte, ja. Ja. Og hva tror du skjer når du dør? Jeg håper jo at jeg har vært en snill gutt eller mann, at jeg havner i himmelen. Jeg gjør mye bra ting, så jeg satser på det. Ja. Ja. Har du hørt om de 10 bud? Ja, jeg har hørt om de 10 bud, men jeg husker ikke alle de 10 budene. Nei. Nei. Vi kunne jo ta en liten test på det med om du har vært et godt menneske. Ok. For eksempel, så en av de 10 budene, det er at du skal ikke ha andre guder enn meg. Ja. Så jeg kunne spørre deg, har du noen gang i livet ditt satt deg selv foran Gud? Nei, det har jeg aldri gjort. Det har du aldri gjort? Nei. Har du noen gang i livet ditt fortalt en løgn? Ja, dessverre, det har jeg. Det har du? Ja. Har du noen gang tatt noe som ikke tilhørte deg? Ja, det har jeg også gjort. Det har du også gjort. Ja. Har du noen gang vært misunnelig på andre? Ja, det må jeg ærlig si at jeg har. Ja, ja det har jeg dessverre, ja. Fordi dette var jo 4 av de 10 bud. Ja. Og det er ut fra det kriterium, at Gud han vil dømme den dag vi dør. Ja. Så hvis han skal dømme dig, tror du da, at du kommer til himlen ut fra dette? Eller hvad tror du? Ja, jeg tenker at man lærer sine feil, selvfølgelig. Man er jo ikke feilfri, og man er ikke perfekt. Og det er jo litt utifra hva man velger å gjøre med livet. Man har lyst til å bli bedre og vise at man har lyst til å endre seg. Så ja, så kan man få en sjanse å komme i himmelen, tror jeg. Mm. Så selv om du egentlig er skyldig i Guds øjne, ja, når du dør, så tænker du, at der kommer du kanskje likevel til himlen? Jeg tror det. Jeg håper det også, at han forstår at det finnes gode ting i hver menneske, selv om man har gjort dumme ting, og at jeg tror folk angrer på det man har gjort. Hmm. Men også kan bevise at man kan endre og bli bedre person. Ok. Ja, håper jeg jo. Hvordan tænker du rundt tilgivelse? Fordi det der står i Bibelen, det er jo at vi kommer ikke til himlen ved at gjøre gode gjerninger. Ja. Det som skal til for at komme til himlen, det er tro på Jesus og at vi følger ham her i livet. Ja. Så egentlig så har jeg veldig gode nyheder til dig. Ja. Fordi det handler ikke om at du skal præstere en masse og være kæmpe, kæmpe snil og god og flink. Ja. Det handler faktisk om at tro på det Jesus han gjorde, at han kom ned på jorden, ja, døde på korset. Ja. Og at hvis vi vender om, tror på han, ja, så står der, at der kan vi få evigt liv sammen, ja, med ham. Det er Guds gave til dig. Ja. Tusind tak. Jo, bare hyggeligt. Selv tak. For hjælpen. Jo, bare hyggeligt.